Hei, i dag så skal jeg lære deg noe som har virkelig forandret mitt liv, og jeg håper at dette her er noe du tar tak i og bruker hver dag, og så vil du også se at dette her vil bare forandre ditt liv. Og det jeg skal lære deg om dag er et bibelvers som står i Hebreerne 4:16, og der står det: «La oss komme fram for Guds trone med frimodighet, så vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i den rette tid.» Og når den rette tid for hjelp? Jo, hver eneste dag så trenger vi nåde fra Gud. Og du vet at når du blir frelst, så lever du i Guds nåde. Du står jo i en nåde bare med at du er frelst, og du lever under hans nåde. Men det finns en nåde for liv i overflod, som rett og slett er bensin for den dagen. Og dette her lærte jeg for noen år siden, og vet du hva, jeg tenkte at nå skal jeg bare prøve det, og det forandrer hele mitt liv, og det går ikke en eneste dag uten at jeg ber Gud om nåde for et liv i overflod. Dette her er ikke at jeg ber Gud om nåde bare for å være frelst, og for den nåden jeg står i som en frelst person. Det har vi jo, vi lever jo i Guds nåde hele tiden. Men dette her er rett og slett en sånn nåde hvor Gud fyller deg med bensin fra himlen for at du skal kunne gå igjennom det du skal gå igjennom den dagen. For Gud vet hva du skal gå igjennom den dagen. Han vet hvem mennesker du skal møte, han vet hva du, hvilke sted du skal gå til, hvilke situasjoner som kommer opp i ditt liv. Og vet du om at du starter dagen med å si at det himmelske far, jeg ber og tar imot nåde for et liv i overflod i dag, så kommer det faktisk som bensin fra himmelen over deg, og fyller deg med nåde fra Gud, til å kunne stå i det som du skal stå i den dagen. Og du vil merke at faktisk du behandler mennesker annerledes, du vil reagere annerledes i situasjoner. Kjøttet ditt vil ikke bare komme fram og herje i hver eneste situasjon når det blir noe som kommer inn i vei som er vanskelig. Nei, men du merker at Gud gir deg nåde til å kunne stå i de situasjonene på en annen måte. Og jeg merket faktisk dag og natt forskjell når jeg begynte å be om nåde. Jeg merket så stor forskjell at jeg ble jo nesten sånn der, what? Jeg kan ikke glemme en eneste dag, for jeg skjønte jo at det får konsekvenser. Da vil faktisk jeg oppleve ting annerledes den dagen, og reagere annerledes den dagen enn jeg ville gjort hvis jeg ber Gud om nåde. Og faktisk denne her dama som lærte meg om dette her sånn, hun lærer jo alle som er rundt henne, og de som jobber med henne, og barn, dette her og alt mulig, vet du hva, det er så stor forskjell å si at av alle ting som har opplevd masse sterkt med Gud, masse mirakler, masse greier, men av alle ting som har lært, så er det dette her som har forandret mennesker mest, dette her, og ser liksom bare virkelig en stor forandring. Og vet du hva, jeg nå har bedt om det i årevis faktisk allerede, hver eneste dag, og jeg kan ikke glemme det, fordi at jeg vet at den dagen den blir annerledes hvis jeg ikke ber om det. Derfor har jeg så lyst til å lære deg også om det, at du kan vite at det bibelverset der, det finnes, du kan komme med frimodighet, står det, innenfor nådens trone, for å få miskunn og finne nåde til hjelp i den rette tid, står det. Og vi trenger hjelp hver dag. Vi trenger at Gud fyller oss med nåde og hjelper oss å stå i disse situasjonene. Og hvis du kommer i en situasjon hvor det blir ekstra vanskelig, hvor det blir liksom ekstra krevende, så kan du bare snu deg om og si, Gud, jeg ber om mer nåde akkurat nå. Og det har jeg gjort mange ganger. Hvis jeg kjenner at noe er litt ekstra krevende, kanskje en ekstra vanskelig person du må deale med, eller ekstra vanskelig situasjon, du vet ikke helt hva du skal, hvordan du skal liksom takle det, og du kjenner masse følelser raser inni deg, eller du er veldig følsom av en eller annen grunn, så kan du bare synes og si, Gud, nå ber jeg om ekstra nåde. Bare fyll meg opp med nåde, Jesus. Hjelp meg i den situasjonen. Og vet du hva? Når du begynner å be sånn, til Gud, etter hvert så vil du kjenne en fysisk dusj fra himmelen, og det har jeg gjort. Jeg husker i de dagene hvor jeg begynte å gjøre det, så kjente jeg det veldig fysisk. Jeg kjente en sånn dusj bare kom over meg fra himmelen og fylte meg på sånn der. Og jeg kjente at det er en sånn fysisk følelse at det blir fylt opp. Og det er det som skjer i det åndelige. Men vi er forskjellige. Noen er veldig følsomme og kjenner veldig mye, mens andre kjenner ikke sånn veldig mye det åndelige sånn. Men det skjer uansett om du kjenner det eller ikke. Men hvis du gjør det lenge nok, så vil du nok begynne å kjenne det du også. Så bare gjør det. Begynn å be Gud og si, himmelske far, jeg ber og tar imot nåde til et liv i overflod i dag. Be det hver morgen du står opp, skal du merke at faktisk ditt liv også vil forandre seg, og du vil ikke oppleve å være lik i situasjonen som kanskje du var før. Kanskje du får kjenne ekstra styrke. Jeg husker også at jeg fikk ekstra styrke og nåde til å kunne stå i ting som jeg ikke hadde egentlig energi til, men også bare be Gud noe mer om nåde og hjelp til å kunne stå i den situasjonen, også med styrke og energi. Og så fikk jeg det også, og jeg ber, vet du hva, det står be, så skal du få. Let
uansett så skal du finne det så at det liksom, du har ikke for det du ikke ber. Det ikke begrensning på hva vi kan be om. Og her det også et bibelvers som sier at du kan faktisk be om nåde. Så jeg håper det har vært til velsignelse for deg. Gud velsigne deg. Ha det godt.